Muntlig norskprøve. 10 spørsmål og svar. Fortell om din mening om klimaendringer, og hvilke tiltak bør gjøres. Jeg mener at klimaendringene er en alvorlig trussel mot planeten vår, og vi må handle raskt for å stoppe dem. For det første er det viktig å redusere utslipp av klimagasser, for eksempel ved å bruke av fornybar energi. Videre bør vi fokusere på bevaring av naturområder og skoger, da de spiller en viktig rolle i å absorbere karbondioksid fra atmosfæren. I tillegg er det viktig å fremme bærekraftig praksis i industri, landbruk og transport for å redusere gassutslipp. Endelig er internasjonalt samarbeid avgjørende for å håndtere klimaendringene, og vi må jobbe sammen på tvers av landegrensene for å gjennomføre effektive løsninger. Hva tenker du om globalisering, og hvordan påvirker det oss i dagens verden? Jeg synes globalisering er spennende fordi det gjør verden mindre og mindre. Det betyr at vi kan kjøpe ting fra andre land, og at folk fra forskjellige kulturer kan møtes og lære av hverandre. Men det kan også være litt skummelt fordi noen ganger kan det føre til at jobber forsvinner, eller at kulturer mister sin egenart. I dagens verden påvirker globaliseringen oss på mange måter. Vi har tilgang til et bredere utvalg av varer og tjenester fra hele verden. Vi kan kommunisere med mennesker på den andre siden av kloden på et øyeblikk, og ideer og kultur sprer seg raskt gjennom teknologi og media. Samtidig står vi også overfor utfordringer som ulikheter, miljøproblemer og tap av lokal identitet på grunn av globaliseringen. Hvordan kan vi bekjempe diskriminering og fremme likestilling i samfunnet? For å bekjempe diskriminering og fremme likestilling i samfunnet, må vi først og fremst jobbe sammen. Det er viktig å lære om likestilling på skolen og gjennom media, slik at vi forstår hvorfor det er viktig. Vi må sikre at lovene mot diskriminering blir fulgt, og vi må stå opp mot urettferdighet når vi ser det. Det handler også om å endre holdninger og oppførsel. Vi må behandle alle mennesker med respekt, uavhengig av deres kjønn, hudfarge, religion eller bakgrunn. Når vi alle jobber sammen for å skape et rettferdig og inkluderende samfunn, kan vi virkelig gjøre en forskjell. Hvordan kan vi påvirke til mer bærekraftig livsstil og forbruk? For å leve mer bærekraftig og redusere vår innvirkning på miljøet, kan vi ta noen enkle skritt. Vi kan begynne med å være mer bevisste på hva vi kjøper, og prøve å velge produkter som er laget på en miljøvennlig måte. For eksempel kan vi velge mat som er økologisk dyrket og produkter som har mindre emballasje. Det er også viktig å redusere mengden av energi og vann vi bruker i hjemmet vårt. Vi kan gjøre dette ved å slå av lysene når vi ikke trenger dem, og reparere lekkasjer for å spare vann. Ved å ta små skritt hver dag, kan vi alle bidra til å skape en mer bærekraftig fremtid for kommende generasjoner. Fortell om hvorfor det er viktig for barna å gå i barnehage. Det er viktig for barn å gå i barnehage av flere grunner. For det første gir barnehagen et trygt og stimulerende miljø der barn kan utvikle sosiale ferdigheter og lære å samhandle med jevnaldrende. Dette er viktig for deres emosjonelle og sosiale utvikling. I tillegg gir barnehagen et strukturert læringsmiljø der barn kan utforske og lære gjennom lek og aktiviteter som er tilpasset deres alder og utviklingsnivå.
Barnehagen gir også en mulighet for barn å bli kjent med ulike kulturelle og sosiale bakgrunner, og fremmer dermed toleranse og mangfold. Videre kan barnehagen avlaste foreldre ved å tilby omsorg og pedagogisk støtte mens de er på arbeid eller studerer. Hva synes du om matvareprisene i Norge? Jeg synes at matvareprisene i Norge kan være høye sammenlignet med noen andre land, men samtidig er kvaliteten på matvarene generelt sett god. Prisene kan variere avhengig av hvilken type matvare det gjelder, og hvor i landet man handler. Noen ganger kan det være utfordrende for familier med lavere inntekt å håndtere disse prisene. Det er viktig at myndighetene jobber for å sikre rimelige priser på nødvendige matvarer for alle, samtidig som de opprettholder kvaliteten og bærekraften i matproduksjonen. Økt fokus på lokale og sesongbaserte produkter kan også være en måte å håndtere prisene på. Hva synes du om plastisk kirurgi? Plastisk kirurgi har både positive og negative sider. På den positive siden kan det hjelpe personer som har opplevd ulykker eller har medfødte defekter, og dermed forbedre deres livskvalitet og selvbilde. Det kan også være til hjelp for de som lider av helsemessige problemer som påvirker deres fysiske utseende. Imidlertid kan den negative siden av plastisk kirurgi være knyttet til urealistiske skjønnhetsidealer, der folk føler press for å oppfylle et bestemt utseende. Dette kan føre til et overdreven fokus på utseende og påvirke selvfølelsen til enkeltpersoner negativt. Derfor er det viktig å vurdere både de positive og negative aspektene av plastisk kirurgi grundig før man tar en beslutning. Bør Norge avskaffe monarkiet? Jeg mener at det ikke er nødvendig å avskaffe monarkiet i Norge av flere grunner. For det første er monarkiet en viktig del av vår kultur og identitet. Det representerer tradisjon og historie som binder oss sammen som nasjon. I tillegg har monarkiet en symbolsk rolle når det gjelder styring av landet, og kan bidra til å opprettholde stabilitet og enhet blant folket. Selv om noen kan være bekymret for kostnadene knyttet til monarkiet, tror jeg det er mulig å finne løsninger på dette uten å avskaffe det helt. Det er viktig å respektere våre tradisjoner og institusjoner mens vi jobber med å forbedre dem for fremtiden. Hvilken styreform mener du er best for et land? Alle styreformer har både positive og negative sider. Demokratiet tillater folket å ha en stemme i beslutningsprosesser og sikrer individuelle friheter, men kan også føre til politisk splittelse og treghet i beslutningstakingen. Autoritære regimer kan sikre stabilitet og effektivitet, men kan undertrykke individuelle rettigheter og føre til mangel på frihet. Det som virkelig er avgjørende for effektiv styring, er ikke selve styreformen, men hvem som har makten og hvordan de utøver den. Politikere må være ærlige og hederlige, og det må ikke være noen form for korrupsjon. Dette er essensielt for å sikre at landet styres til det beste for alle sine innbyggere. Bør barnefamilier få mer støtte fra staten? Jeg mener at staten bør gi mer støtte til barnefamilier i Norge. Dette kan bidra til å redusere økonomisk press for familier og skape bedre forhold for barna. Ved å øke støtten kan staten sikre at alle barn har tilgang til nødvendige ressurser og tjenester,
uavhengig av familiens økonomiske situasjon. Dette vil også fremme økt likestilling og sosial rettferdighet i samfunnet vårt. Flere familier kan da føle seg tryggere og bedre ivaretatt. For mange vil det også bety en bedre balanse mellom arbeid og familieliv. Derfor er det viktig at staten investerer mer i støtteprogrammer som fremmer familiers trivsel og velvære, og som sikrer at alle barn får en god start i livet. Takk at du så på videoen. Abonner på kanalen for mer spennende videoer.